Alright, så hei som folkens, og hjertelig velkommen tilbake til min kanal. Mitt navn er Norvin, og i dag så er det lørdag, vi skal spille Five Nights at Freddy's. Hver lørdag så skal vi spille Five Nights at Freddy's. Vi starter med 1A, så blir det 2A, så blir det 3A, og så blir det 4A. Og så går vi over til et nytt skrekkspill, og så spiller vi serien over igjen. For å se om kanskje vi klarer det, eller ikke klarer det. Uansett, når det kommer til skrekkspill, for dem som ikke vet det, så er det min største frykt. Jeg hater skrekkspill, så... Vi bare kjører på, vi bare gunner på. Vi bare starter her, vet du. Ok. Ok, yes, help wanted, Freddy Fazbear's Pizza. Ok, så i alle fall vi skal vokte over en pizza-sjappa. Selvfølgelig, så vi kan ikke lage oss noen pizza. Så, vet du, hvis jeg har vært vakt, nei, sånn, hva heter det, sånn nattvakt på pizza-sjappa, så er det bedre med alle med pizza, ass. Ok, jeg skal se, nå ringer telefonen her nå. Hvor er den da? Hvor er telefonen? Hvor er telefonen? Gå telefon. Hallo. Gå telefon, ta han. Nei, men du må ikke... Kom igjen, ta han. Ta han? Åja, ok. Hello. Ok, så jeg har også en liten sånn iPad her. Som kan se hvor robotene er, eller hvor fantastiske figurene er. Tror ikke noen er på å begynne å røre seg allerede. Men vi får bare se litt denne... Her er de hvor de er med. Ok, så jeg synes vi skal fokusere på å komme oss gjennom den første natta. For at det er ingenting å bry seg om. Ok. Jeg vet ikke, kompis. Jeg vet ikke. Jeg hater sånne slags spill. Åh, det her er så irriterende. Ok. Prøv å høre litt hva han her sier. Kanskje han må få med meg, kanskje noen tips eller triks eller noe sånt. Tror ikke det er mitt å slå opp noen lys. Oi. Oi. Hva var det for noe? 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 Ok, alle som står her. Jeg tror det går fint. Alle som står her. Det er no problemo. De står her. Herregud. Ok. Er med her. Ok. Free roaming mode. Hva vil free roaming mode si? Jeg har ingen annen spørsmål hva free roaming mode vil si. Yeah. Ok, ja, du liker å prate, kompis. Du liker å prate. Du... Nå er jeg å prate, du. Skje, det er jo bare... Det blir jo å være den enkelste nattvakter her, da. Altså, ingen har røret på seg eller noe sånt, så det her blir jo dritenkelt. Denne nattvakten her går jo suverent. Se her, 1, 2, 3, de står her, dem. De har ikke rørt på seg dem her. De har ikke rørt på seg dem, vet du. Hehehe. Blir jo enkelt det her, vet du. Blir enkelt. Skjønte å bli kodet som verdens beste nattvakt, så jeg kødde ikke det. Nei, vi kunne jo bli kodet til verdens beste nattvakt, ass. Det... Klokka liksom to på natta liksom, og ingen har liksom begynt å tulle litt i henne. Så da er det bare tre timer igjen. Det kan skje masse ting på tre timer selvfølgelig. Men, ser ikke ut som det er noen store greier her nå, ass. Ser ikke ut som det. Men han har i alle fall flyttet på seg. Han ligner noen sånn robot. For en eller annen grunn, jeg vet ikke. Hørte du det? Han sa sånn, dilly dom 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 dilly dom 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 dom. Han sa det, hørte du det? Hørte du det? Nå spiller jeg musikk! Nå står han på backstage, sånn. Ok. Alright. De spiller musikk, da, folkene her. De spiller musikk. Skal dere ha tre på natta?
kan ikke begynne å spille musikk nå, vet du. Han står inne der. Ser og skikker mot kameraet. Han vet at jeg er her. Jeg liker ikke musikken. Nå må... Oi, oi, oi! Hei, kompis! Nå er du litt langt oppe kamera her. Herregud, kom igjen, du! Bare, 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 kom igjen! En time til! Kom igjen, en time til! Vi kan klare i hvert fall første natta. Første natta må vi klare. Første natta må vi klare. Vi må klare første natta, i hvert fall. Oi, han flytter seg fra... Nei, nei! Nå er alt som er vekk. Nei. Nei. Ok, nå står den inn på bøttekottet. Oi. De går som bare det her, altså. Noen som går opp under bøtta. Nå sier han der dom-dri-dom-dom-dom igjen. Ikke si dom-dri-dom-dom. Ikke tull med meg nå, kompis. Nå står den opp i gangen der. Nå står den oppe i gangen der. Kom igjen. Ja! Holy lord, vi klarte i hvert fall til andre natta. Vi klarte det. Vi klarte i hvert fall første natta. Det er positivt. Andre natta. Ok, da blir det bare enda vanskeligere og enda mer skummelere. Takk for det. Du, jeg sov dritt lenge i natta, men jeg kanskje gjorde det, kanskje ikke det. Ok, nei, det går fint. Nå står alle sammen på vakteplass igjen, og nå ringer han kompisen min. Plukk den opp. Nei, de går ned og plukker opp den her tingene, eller det? Hei, hei. Ja, kom meg til dag 2, da. Nei, nå... Nei! Nei! Nå forsvant han rett inn i spisesalen. Han forsvant rett inn i spisesalen, den her kompisen her. Han der tror jeg virkelig er sulten, ass. Han sprang rett inn i spisesalen. Abra. Å, herregud. Herregud. Ok, det er ingen, det er ingen her i alle fall. Ja, ok. Det er ingen der. Oppi der er han. Oi, nå skrur dem av igjen, dere der. Ungene altså, ungene. De er med noen kids for alle folkene. Ah, nå står han oppe i West Hall. Nei. Ok, bare sitte og sjekke. Nå står han oppe i restrooms, altså doen. Han står opp med doen, vi har 1,5% igjen. Vi har kommet 2 timer allerede. Ok. Han står fortsatt oppe i West Hall, nere. Jeg kan flippe seg. Ja, ja. Men i alle fall, jeg bare føler på meg at nå kommer til å skje noe her. Det kommer til å skje noe her. Nå er han ikke her lenger, nå står han i slippery closet. Nå skrur jeg meg av kameraet igjen, altså. Nå står han rett utenfor meg. Ja. Hei, hei! Hei, kompis! Hei, hei! Heisan, heisan. Velkommen til Pizza Shoppa. Nei, ikke ta meg. Vær så snill. Vær så snill. Ah, bra. Han står i restroom, altså. Han står i restroom. Oh. Står han her ennå? Åja. Jeg kan ikke klikke på lenger. Nice, jeg kan ikke klikke på lenger. Nå tar han meg. Jeg kan ikke klikke på lenger. Nebel. Bra. Herregud. Det er stygge jeg var mot seg av oss. Nei, men vet du, jeg må si tusen takk for å stå på begynnelse her. Det er surrørt å spille Final Freddy's. I neste uke så spiller vi Final Freddy's 2. Det er ikke 1, men 2.
Så du får glede deg virkelig til det. Så må jeg si tusen hjertelig takk for å se på videoen her. Det har vært supergulig om du kunne ha lagt igjen en tommel opp. Du får kommentere. Vi får ha en riktig god lørdag videre. Så snakkes vi i morgen med en helt ny video. Mitt navn er Norvin. Ha det bra.